Ja, god morgen. Og dette her jo nesten som å være i filmen Cars. Altså, lokasjonen jo som å være i Radiator Spring. Dette her så kult, det så genuint, og det altså en herlig plass vi har funnet her for å overnatte også. Her har vi et malerier av alle de store, gamle, hva skal man si, Hollywood... Ja, det western-skuespillere. Det Elvis Presley her borte. Sikkert Frank Sinatra en plass også. Superman, altså Ken. Superman her også. Typisk western-skuespiller. Og nå skal vi ta dere på en reise inn i vakker, vakker natur. Vi skal se Grand Canyon, og vi skal se Hoover Dam. Dette her blir en drømmedag på veien. Og været med oss ennå. God tur! Let's go! Da forlater vi Route 66 for denne gang og setter kursen inn i fjellene og inn mot Grand Canyon. Vi hadde jo en drøm om å kjøre hele Route 66. Vi fikk en liten smakebit for et par dager siden, og så tilfeldigvis så kjørte vi feil og havnet på en lengre smakebit i går. Og hvis ikke du har sett den filmen, så gå tilbake og se den forrige vi la ut. Det var en spektakulær dag. Og nå skal vi altså kjøre innover i dette her kulisselandskapen. Altså dette her vi kjører gjennom en westernfilm. Så ønsker du å være med oss på denne reisen her, så blir vi veldig glad om du klikker på knappen som heter abonner, og da får du med deg alt som skjer på våre sider fremover, også her i Amerika. Hva skal du si om det vi ser rundt oss nå? Det jo ganske likt som det vi så i går foreløpig, men vi vet jo hva vi kommer til. Det vi kommer til så spektakulært. Jeg har sett det kun på film. Og jeg tror det at når vi kommer dit, så får vi minner som vi kan ta med oss resten av livet. Jeg alltid litt nervøs når jeg skal dra og se spektakulære ting i naturen. Fordi bilder kan alltid fremstille det veldig, veldig vakkert. Og så spørsmålet om naturen klarer å fremstille det like vakkert for øyet som man gjør på film og foto. Så jeg veldig spent i dag om Grand Canyon klarer å være den fantastiske magiske plassen jeg håper og tror det eller om det en litt sånn her turistmagnet, og det funker egentlig bare fra en type vinkel. Det turistmagnet. Det helt sikkert at det For et sted vi har funnet. Vi bare følger veien. Og så står det et skilt at her må vi stoppe. Og det gjorde vi. Ja, og det kan vi si at det var verdt det. Dette her vakkert. Det helt vilt. Vi altså omringet av ørken, men det sånne her kule trær rundt oss. Og vi begynner å tro nå at de heter Joshua Tree. Jeg skulle tro det, så lenge det står skilt om det overalt. Nå jeg ikke noen treekspert. Det helt utrolig, altså. Nå har vi kjørt i vi tar 2 uker. Ja. Uten å se en eneste rundkjøring i USA. Og så havner vi oppe i Grand Canyon. Og her den aller første rundkjøringen jeg noen gang har kjørt gjennom i Amerika. Det kult. Dette føles som å være hjemme. De har jo lagd den... De har jo lagd den idiotsikker. Det så mye piler. Så du kan jo ikke kjøre feil at vi må ha en ekstra runde. Hvor mange runder tror du vi har lov å ha her? Nå nærmer vi oss. Nå ser vi helikopterne henger i lufta her. Det altså full stemning. Folk og ser Grand Canyon. Jeg tror kanskje vi begynner å se konturen allerede der borte. Det jo ikke biler på veien vi på. Nei, det ikke det. Så jeg håper at vi ganske alene. Nei, dette her jo en kul opplevelse, altså. Allerede. Jeg synes det her allerede en fantastisk opplevelse. Og så blir det spennende å se når vi kommer dit, om vi blir skuffet, eller om vi står der med gåsehud og hakaslepp. Can't get enough of this. Being with you is like never-ending sunshine. Feels like everything stops for a while when we look into each other's eyes. How could I ever let you go now when you're looking like that? Så nå skal vi først komme til Ticket Office. Altså, vi skal jo ha betalt for at vi skal kjøre inn i området her. Det jo nasjonalpark, og når jeg sjekket i går så var det cirka $70 per pers. Jeg mener på at sånne plasser som dette, det greit at det en liten avgift, men $70 da. Ja, vi snakker natur. Vi snakker natur, og natur burde være gratis. Ja. Helt klart. Da vi her, på platået. Endelig. Det var en spennende tur opp hit også. Det var en spektakulær liten reise, og så vet man ikke helt hva man kommer til. Nei. Og her står vi foran en turistattraksjon som vi tror kommer til å bli fantastisk. Jeg håper det, for dette her tror jeg også... Jeg litt redd for at dette en turistmagnet. Det kan det godt være. Ja. Men nå står vi i hvert fall her, og det busser i bakgrunnen. Og vi har en Prevost og en Van Hool bak meg, så her skjer det mye rart, altså. La oss gå inn og få kjøpt noen billetter.
har vel sjeldent eller aldri sett en så stusslig inngangsportal til en turistattraksjon før. Håper utsikten inne er bedre enn hva den er her ute. Det er altså veldig lite folk her. Det skal vi jo være glad for. There we go. Perfect, thank you. Ja. Da har vi lagt 600 spenn på å se en naturattraksjon. Jeg håper dette innfrir. Det var ikke bare å komme inn. Så fort vi nevnte hva vi har tenkt å bruke bildene til, så fikk vi problemer. Ja, fordi så vi hadde fine kameraer, og så sa vi at vi lagde litt filmer, og det var egentlig bare å snu i døra og komme seg vekk herifra med en eneste gang. Men så fort vi sa at vi gjorde det privat, så var det greit. Men det tok nesten en halvtime å få prate oss ut av det. Vi gjorde det. Han står vel og venter på oss, så vi får stige ombord i bussen. Da gjør vi det. Vi går inn. Vi er veldig nøye med munnbind, men når du først kommer inn på greiene, så er det ikke så farlig lenger. Nei, altså det tok jo en stund før de bemerket at vi hadde glemt det. Ja, det var helt på slutten da, når vi var på vei ut. På vei ut, da sa de, oi, munnbind, please. Ja, nå er vi på vei inn. Vi kjører nå en herlig liten buss med flott interiør. Ja, det er jo ordentlig, jeg vil si dette er 90-tallsinteriør i en buss som sikkert ikke er så gammel. Det er nydelig. Det er det. Og nå cruiser vi innover. Vet ikke hvor lang turen er, men jeg håper at vi har noe mat når vi kommer inn i andre enden. Ja, for nå merker jeg at jeg plutselig var veldig sulten. Jeg er spent på hva vi kommer til. Jeg tenker at etter den opplevelsen ved inngangen, så kan det bare gå oppover. Kan det. Nå skal vi ut og ha vår første sneak peek på utsiktene. Det er mye folk her. Da er det sikkert fint her da. Vi prøver. Vi prøver. Finne hull i gjerdet her. Mektige greier. Det er det, men vi får ikke lov å gå helt ut i kanten da. Nei, vi får liksom ikke sett hvor mektig det egentlig er. Bak der så er det jo noe som heter Skywalk, og den skal de ha masse ekstra penger for å gå ut på. Vi har jo allerede betalt alt for masse for å se natur, og nå det vi har enda mer. Det er jo en del av livet dette her også. Ja, turistfellene skal oppleves. Det blir nok første og siste gang jeg bruker penger på dette her. Men nå har vi vært her, og det er jo det vi kan si. Ja, vi har vært i Grand Canyon. Og jammen var det ikke noen busser her altså? Jo, her står det jo en vakker Van Hoel dobbeltdekker. Og bak den så står det en annen Van Hoel. Så Van Hoel, dere har virkelig gjort en god jobb med å få Grand Canyon på kartet. Men vi har jo sett noen Prevost og en Volvo også her på plassen. Ja. De som har booket turen med en turbuss, de kommer helt inn her. Ja. Mens vi som kjører privatbil, vi må over i noen bybusser. Nei, det er mektig. Skal vi inn og se om vi kan få oss en matbit? Da har vi lagt bak oss Eagle Point. Og bak oss er det indianere som synger og spiller. Og det er jo fordi at vi er jo i et indianer... hva heter det? Indianerområde. Det er vel sjeldent jeg har vært så skuffet over en turistattraksjon som jeg er over Grand Canyon. Ikke fordi at det ikke er vakkert. Det er kjempevakkert. Men du får ikke se det. Du blir tvunget på å være på avstand, og du får ikke lov å ta noen gode bilder her. Nei, de vil ikke ha kamera her, og spesielt ikke når de hører at vi er journalister. Det er altså så lite mennesker her. Og jeg tror nok det kommer av en kombinasjon om at det koster alt for mye penger å komme hit, og at når du først kommer hit, så er det ikke så mye du egentlig får sett eller gjort. Altså, hvis de hadde hatt litt mer humane priser, så tror jeg dette her kunne vært et yndig destinasjon for mange. Og vi må ikke glemme det, selv om det er mye turister som tråkker her, så vil de pengene de la igjen over et stort volum, kunne vært med og kunne holdt dette her ved like. Men det er vel kanskje basert seg litt på rikmannsturismen da. Det er jo tross alt flyplass og helikopterbaser rett her borte. Det er vel mye sånn som kommer hit. Så oss vanlige dødelige, vi får klatre i norsk fjellheim. Det skal vi være takknemlige for den gaven å kunne gå rundt i vår vakre fjellheim hjemme og se på naturen uten å stå bak gjerder og betale masse penger for det. Det er fantastisk. Så nå skal vi på et annet utsiktspunkt. Kanskje det kan bli bedre. Jeg har en mye bedre feeling på den plassen her. Ja, det har jeg også.
Så nå har vi kommet oss ut, og her er det ikke så mye gjerder. Her virker det litt mer bevegelsesfritt enn det var der borte. La oss se hva vi finner. Ja. Nå tror jeg vi har funnet vår type plass her. Her er det plutselig ikke noe gjerder og sånne ting. Her er det naturen og deg. Og meg. Og masse turister. Her kan vi faktisk gå helt ut. Det er nå jeg merker høydeskrekken slå inn. Det er her vi bare skulle vært i utgangspunktet. Det er ikke her du skal bare skli litt på en stein og tryne. Det går en stund. Altså det som er så greit, er at når du hører hylene nedover, så kan du jo telle sekundene. Og så regner du ut med 9, et eller annet, og så vet du hvor mange meter det er ned. Perfekt! Ja. Jeg synes det er deilig at et dårlig inntrykk kan snus til å bli et godt inntrykk. For nå koser jeg meg. Nå koser jeg meg. Nå er det 360 graders vy om alt det vi ser her nå. Dette var gøy. Ja, vi ser jo faktisk Colorado River. Den ligger der. Koser Det seg. er den som har gravd ned hele dette her. Det har vært en gravedyktig elv. Jeg har jo brukt noen år på det da. Ja, det blir vel et halvannet år, tenker jeg. Så nå tenkte jeg å gå på den toppen der oppe. Se om vi kan få en kul 360 graders vy om området. Yes. Ok, la oss gå. Vi kommer oss ut på tuppen. Der fant vi en gondolbane som ser ut som at den har sett sine bedre dager. Den har nok en gang vært i drift. Jeg er ikke så redd for sånne gondolbaner, men her synes jeg det var ganske mektig. Her hadde jeg nok vært litt bekymret. På 1930-tallet så var det en båt som passerte i elven her nede, og den båten oppdaget en gruve, og der var det masse nitrogen og andre ting som var interessant for befolkningen. Så i 1957 så bygde de denne kabelbanen, og den hang altså 7.500 fot over bakken her i Grand Canyon. Men bare noen få måneder etterpå så ble den ødelagt da et fly krasjet inn i kabelen, og den ble aldri bygget opp igjen eller gjenåpnet. Ja, skal vi finne toppen? Vi må på toppen, det er der vi trives best. Det blir bare verre med årene, føler jeg. Og det er høyde. Altså her går jeg mange meter fra en eller annen kant, og jeg klarer det nesten ikke. Det er egentlig rart. Men vi skal opp på en utsikt som sikkert er verdt det. Ja. Det er bare å gjøre som de sier i alle bussene. Watch your step. Ja. Det gjør jeg jo hele tiden. Top of the world. Det er deilig. Koser jeg meg fælt. Ja, ok. Første jeg skal gjøre, Ja. Det er å strippe. er å strippe. Nå er det bare å gjøre seg klart til show, dere. Nå var det noen damer her nede som besvimte. Nå trives det. Nei, jeg trives ikke. Ok, jeg klarer ikke dette her. Høyere enn dette kommer vi ikke. Nei, vi gjør ikke det. Nei. Oi, der mistet jeg. Altså, jeg kan ikke ha solbriller. Det er det eneste i verden jeg bare ødelegger, bare tar på de. Så da klarte jeg det også i dag. Nei, altså høyere enn det her kommer vi ikke, men det trenger vi ikke heller, fordi vi er på toppen. Vi er på toppen, og jeg kom meg opp til slutt. Det gjorde du. Ja, det gikk på alle 4 til slutt. Så, Men det skal vi feire med å ta noen ordentlig gode bilder av hverandre, sånn at vi kan ha det som en minne. ja, det er en god idé. Så gjør vi det. Her kan jeg sitte i lang tid. Nå har vi vært på toppen, og imens du sto der oppe og gjorde deg ferdig med ditt, så tok jeg og hengte meg på en sånn guidet tur, og lærte litt om stedet. Ja. Og jeg kan ta en liten fun fact. Altså, her på 20-tallet så ble det spilt inn film, og de kjørte bil her ute, og den ligger her ennå. Nei. Ja. Så den kjørte ut for kanten og ligger som en liten ruskklump nede i dalsekket. Sånn gikk det med det. Ja. Sånn. Ja. Da takker vi for oss Grand Canyon. Yes. Så skal vi videre til neste destinasjon.
Hvor begynner vi henne? Du kan begynne med å strekke deg bak deg og hente solkremen. Ja! Ja. Munnspray. Ja, jeg er veldig glad for at Grand Canyon viste seg å bli en positiv opplevelse allikevel. En liten opptur på slutten, men til den pris, nei. Jeg vil da si det at jeg har gjort mye annet gøy i livet mitt for 700 kroner enn å se på en kløft. Ja, jeg synes det var mektig, og det er på en måte å sjekke av Grand Canyon i bucketlista. Den er nå gjort. Det er jeg enig i. Oi, jeg tror vi kan lukke vinduene i hvert fall. Hvis du trykker på den andre knappen der, oppe, den neste, den der, og så kan du lukke vinduet, ja, og så tar du vanlig knappen. Bare slipp den knappen sånn, ja, og så der, ja. Det har vært litt småkjølig i morgentimen i dag, men nå har det blitt en fantastisk behagelig temperatur, og vi skal ut på veien igjen. Dette her er jo på en måte siste sånn offisielle roadtrip-dag. Nå skal vi ha noen dager i Las Vegas, og så skal vi ha noen dager i Los Angeles, og så venter jammen flyet hjem om en uke. Ja, vi skal innom Long Beach først og besøke en bussmesse der nede. Testkjøre litt busser, både torsdag og fredag. Det er jo egentlig grunnen til at vi er her i det hele tatt. Utgangspunktet vårt for denne turen her er jo den bussmessa. Men vi kan jo ikke bare jobbe, vi må jo også kose oss. Roadtrip i Amerika, en drøm som går i oppfyllelse. Nei, nå må vi få på litt musikk, og så skal vi ta dere med på et nytt eventyr. Let it go! Og vips, er vi her. Oi! Og hvor er her? Hei, hvor er her, ja? Ja, det er i hvert fall blåser her. Ja, det blåser veldig. Oi. Vi er rett ved Hoover Dam. Nå skal vi gå til utsiktspunkt nummer 1. Og så har jeg jo tenkt at vi tar oss og kjører over Hoover Dam når vi har vært her. Og her er det annerledes. Her er alt gratis plutselig. Ja, men det er fordi vi er i Nevada. Du har jo ikke penger igjen når du kommer hit. Du har brukt opp alt på kasino. Åh, det blåser sand inn i øya. Ja. Jeg tror vi må både sikre kamera og lue og alt. Her kan man både se på Hoover Dam og spotte lastebiler og busser på veien. Men jeg merker at det er utrolig lite vann i år. Så det er langt ned til vannet. Uff, nå får jeg testa høydeskrekken. Dette her er mer sånn der crazy høydeskrekkopplegg, for det er så langt rett ned. Altså, tenk å ha bygd det her! Det er så mektig, jeg har ikke ord for det. Jeg blir helt blåst av banen, altså. Det er så mye betong, og det er så høyt, og det er så mektig, og så blir jeg ordentlig redd av å stå her. Tenk om man snubler ut her nå. Nå har vi kommet oss bort fra vinden. Ja, det var sterk vind, altså. Og vi måtte gjennom en sikkerhetspost for å komme inn her. Og det første de spør om, eller det eneste de spurte om, har dere våpen? Nei, sa de. Nei, og da var det bare å være velkommen og kjøre i vei. Nå nærmer vi oss altså Hoover Dam. Og det er jo en mektig bro, den vi akkurat gikk på. Så da er vi i Nevada, og nå skal vi også tilbake igjen til Arizona. Det skal vi. Og vi skal altså tape en time på det. Og det du kan se det på, det er at på hver tårn her borte så står det klokke. Så man kan se hva klokka er på den ene siden, og hva klokka er på den andre siden. Da kjører vi på Hoover Dam. Se på den hunden, ja. Det er en fin spot på denne siden også. Så nå er vi back in Arizona. Nei, men man skjønner jo nå hvor stort dette her er når man står litt oppe i høyden og kan se de enorme betongmassene. Fra andre siden er det så mektig for du ser hvor langt ned det er, men her også skjønner du hvor svært dette her er. Det er veldig lite vann i år. Sist jeg var her så var jo vannnivået vesentlig høyere. Vi skal ta og runde av for dagen, og jeg håper at du har kost deg på tur med oss både til Grand Canyon og hit til Hoover Dam. Så vi takker for oss, og så håper jeg at du har likt filmen i dag. Og hvis du er ny til vår kanal, så abonner på kanalen, og så får du med deg alle våre filmer her fra USA, men også våre vanlige busstester i fremtiden. Da ønsker vi god dag, god kveld og god natt.